Programmet presenteres av HTG. Stemningen var upåklaglig I Haugesunds svingen på Brannstadion lørdag kveld etter at FKH hadde vunnet 3-1. Vi har besøk av et par av karrene som viste best igjen av FKH-spillerne på Brannstadion. Egil Selvik, Kristoffer Velde. Når man ser bildene her når dere jubler I svingen der, det en deilig følelse. Ja, det veldig godt. Jeg fikk god support av de fansen som møtte opp, og det kjekt å kunne bidra med 3 poeng I derby der, så nei, jeg koste meg veldig. Er det den kjekkeste kampen I året dette her og her, uavhengig av om man går I Haugesund eller I Bergen? Ja, altså, stemningen kanskje litt bedre I Bergen. Litt mer folk enn det har vært på tribunene her I byen. Så det var en fantastisk ramme rundt kampen og et sinnssykt vestlandsk derby. Og at vi stikker av med den der på slutten, det helt nydelig. Du har jo ikke vært I like godt humør etter alle FK-kampene I det siste, Kristoffer, men smilet var tilbake nå på lørdag. Ja, altså det var en fin kamp. Det var kanskje ikke den beste kampen vi har spilt, men vi klærer av Brann I første gang, og så vi litt dårligere andre, men vi klarer å ride av. Du jo ikke spesielt redd for å melde litt før kampene, og du slengte litt av gårde til Palle I dagen I forveien. Det ekstra deilig da, når du faktisk lykkes med noenlunde det du har sagt på forhånd, og du skårer på den måten du gjør? Altså, jeg har ikke hatt tro på at jeg kom til å gjøre det, eller at laget kom til å vinne, så har jeg ikke gjort det, men jeg var selvsikker, og da klarte jeg å melde litt I forkant. Men jeg synes det viktig foran sånne kamper som dette her, at vi høyser mest mulig opp de kampene der, så blir det enda kjekkere å spille alle. Er det bare Kristoffer som har baller til å gjøre sånt på forhånd I FK-gjengen, eller? Nei, altså, nå jo han og Palle har hatt noen klinsjer på trening av og til og sånt, men Velde, når han går ut og melder, så backer han som regel opp det han sier da. Så han jo litt en fargeklatt også, så det passer egentlig fint at han tar på seg det ansvaret, så slipper vi noen av oss andre gutter å gjøre det. Hvis vi ser på 2-0-skåringen din etter en halvtimes spill der, Kristoffer, fortell hvordan du tenker når midtstopperne kommer rasende mot deg der. Nei, jeg får en drømmeposisjon, og kanskje den posisjonen jeg liker meg best I, så Runa Hove, han kjenner meg kanskje ikke så godt, men det gjør Palle, så jeg egentlig litt sjokket at han sklir 1 og 2 sekunder før jeg hadde tenkt å gjøre noe, så takk for den Palle, jeg fikk han egentlig litt gratis der. Vi skal ikke glemme Sondre Liseth sin scoring 2 minutter før DO. Vi skal I alle fall ikke glemme Niklas Sandberg sin stikker til Liseth. Den var det internasjonale klasseøver. Ja, det viste de kvalitetene Niklas har. Og den langt ifra ferdig skåret, han skal ikke stå på det. Men altså, når du har spillere som kan bidra med sånne passninger og fungere som boksåpner, så er det enormt viktig for laget. I likhet med resten av laget så har du vel kanskje hatt en liten formdupp de siste kampene, men du slo grusomt tilbake nå på lørdag. Ja, det var gjerne på høy tid med at 3 stygge tap med noen vonde siffror, så det var alltid deilig å kunne bidra positivt sånn at vi I hvert fall klarer å få en seier på bortebane også. Når dere leder 2-1 der, kvarteret for slutt, og så får Brann straffe, tenker du da at shit, nå blir det uavgjort her? Jeg tenker egentlig på det første målet når vi får det, at nå kan det bli farlig her. Vi har ikke noe momentum I kampen, og det kommer et sinnssykt trykk fra Brann. Så nei, det et vendepunkt det egentlig gjør der. Og så får vi den scoringen fra Badou igjen, og da vi har egentlig spikret kister. Da. Men hvordan det når Robert Taylor tar sats der? Har du da tidligere I uke og sitt på video, sitt hvor han pleier å sette deg, og har du full kontroll? Eller hvordan tenker du foran sånne straffespark? Ja, altså, statistikker kan du kikke på så mye du vil. Sånn, han satte jo straffen mot Sandefjord, men da satte han I andre hjørne. Sant? Så det egentlig bare å være litt sånn in the moment, da. Prøve å innhente den informasjonen som du klarer. Da. Og jeg ser jo på han at han står at han
passer nervøs og flakker litt med blikket, og da tar jeg den informasjonen og bruker den til mitt beste da. Og det lykkes denne gangen heldigvis. Men når du har den der dobbeltredningen der, har du akkurat samme følelsen som en målskårer har da? Ja, altså, så klart. Men det er vanskelig å tenke også da, det er jo det. Altså, nå har jeg ikke skåret noen mål heller, sant? Så jeg vet ikke hvordan den følelsen er, sant? Så, men det er jo så klart mer det at det er deiligst etterkampen, vil jeg si. Hilser du på Hongeland der oppe? Nei, jeg skulle i mixzone før kamp og så han var der for å snudde. Jeg gidder ikke møte på. Hva er det som gjør at du har så anstrengt forhold til Erik Hongeland? Nei, etter det greiene på slutten av året 2018 så har jeg egentlig ingenting foran. Da liker jeg greit at han pakket saken sin og dro opp til Trondheim, og så at vi har slått han 6 kamper etter det, det er en av delene. Det at dere tydeligvis ser på kampene mot Brann og eventuelt Viking Oda som årets høydepunkt, betyr det at dere håper at Erik Hongeland likevel klarer å stable dette Brann-laget på bein og sånt at de berger plassen, så dere får de kampene neste år også? Det er vanskelig å si. Altså, nå går det jo litt trått for Brann og sånt, men for meg så tenker jeg ikke så mye på hvem som rykker opp og hvem som rykker ned, for å være helt ærlig. I morgen, Kristoffer, ved midnatt så stenger overgangsvinduet. En russisk klubb skal ha tilbudt 12 millioner kroner for deg. Hva er liksom siste nytt? Blir du FKH-spiller etter midnatt også? Ja, etter all sannsynlighet så blir jeg det. Det har ikke gått i havn, og det har jeg respekt for. Klubben skal ha de pengene de skal ha, og det er jeg for så vidt enig om. Altså, jeg valgte å skrive en kontrakt med de tidligere dette året, for at de skulle få de pengene de vil ha, og da skal de ha de pengene de vil ha. Så om dette går i havn nå, eller om du går i havn etter jul, eller hva det skal være, så er ikke det noe stress. Jeg har det fint her, og vi har en fin sesong foran oss, så det er litt show å være i Haugesund nå. Hvis jeg kan eventuelt spille min siste sesong her, fra nå av, og gjøre det bra, og vi kan kjempe om medalje, så vil jeg være her. Ok, så du har en viss forståelse for at FK Haugesund synes at 12 millioner var for lite når du var såpass igjen på kontrakten og sånt. Hva mener du selv at du er verdt da med dagens kontraktsituasjon? Nei, det er vanskelig å si. Altså, leverer jeg flere skåringer som jeg leverte på lørdag, så stiger prisen. Og det handler for meg å levere, så kan FKH kreve det de vil kreve. Og sånn funker fotballen. Leverer du, så blir du en mer attraktiv spiller, og det kommer større penger på bordet. Hvor viktig er Velde for dere? Han er veldig viktig. Han har bidratt med både mål og en høy med assist der. Og han tar jo dødballer også i tillegg, så han har bidratt enormt med de offensive kvalitetene som vi trenger i dette laget. I hvert fall når man mister spillere, så har det vært blant annet Vadji, mister han blant annet og sånt. Og da er det bra at vi har Velde som kan steppe opp der. Og når det gjelder overgangsvinduet her, det er ingen som har ringt til din agent de siste dagene? Du må du slappe av. Altså, jeg har vært her i et par måneder, og jeg må kanskje tenke sånn. Jeg er her for å spille fotball, og jeg er meget fornøyd med å være i Haugesund, så jeg tror ikke du skal dra den så tidlig. Da konkluderer vi med at begge blir, ikke sant? Jeg går ingen sted, for å si sånn. Nei, altså, jeg vet ikke. Det kan jo skje noe sinnssykt før onsdag, men akkurat nå så tror jeg det er ganske rolig. Da har vi fått ferdig på plass her, Ferdinand Krone Haaland. Ja, tolker du jo det sånt at Kristoffer Velde han blir FKH-spiller om 2 dager når vinduet stenger? Ja, det ser sånn ut. Det største problemet her er jo at de klarer ikke å erstatte Kristoffer Velde på så kort sikt. Så der har klubben en utfordring fordi at klubben trenger penger, samtidig så trenger de Kristoffer. Så det er litt av et dilemma de er i nå. Når FK Haugesund da tydeligvis har takket nei til 12 millioner, hva tror du de hadde godtatt? 20? Hvis summen var 12 millioner, så er det nesten ufattelig at de har takket nei til det i form av den situasjonen de er i. Samtidig så er det jo litt kult da, for det viser jo at de ønsker noe sportslig. Men hvor mye de kan få for Velde nå, da må det ligge over 15 millioner. Du kan friskmelde FK Haugesund etter 3-1-seieren i Bergen på lørdag? Ja, på lørdag så var det 2 lag som spilte der, så manglet selvtillit. Det så du i store deler av kampen. FK Haugesund var ekstremt heldige. Brann bomma fullstendig på inngangen på kampen i forhold til presshøyder, i forhold til avstander i laget, og så videre og så videre. Så jeg tror FKH så ekstra god ut fordi at Brann var veldig dårlige. Så hadde du den perioden der Brann var god, da så du at FKH er langt ifra friskmeldt, for da var de skikkelig ute å kjøre. Og hadde de fått 2-2 der, så tror jeg fort de hadde tapt kampen nå.
Likevel når et lag er på et feil spor, sånn som FK Haugesund har vært, så legger den kanskje om formasjonen, sånn som de gjorde før denne kampen, for å få noe nytt å få tro på. 4-2-3-1. Var det tross alt såpass suksess at det blir gangen nå fremover? Ja, altså, som jeg sa innledningsvis, jeg synes det er vanskelig å basere på den kampen her, for jeg synes Brann var fryktelig dårlige i halvannen omgang nesten, så det er liksom vanskelig å si noe, men FKH så jo fryktelig god ut i perioden der. De var gode på overganger, og de fikk mye til. Og så er ikke FKH utkjente med 4-2-3-1. Altså, det er jo en formasjon som de har spilt en del. Så jeg tror nok det å kunne mestre de to formasjonene, det kommer til å være viktig fremover. Din gode kompis og trenerkollega Erik Horneland, ser du tegn til at han kan klare å berge dette brandlaget, eller er de for dårlige rett og slett? Nei, det er så heldige med det resultatene rundt seg. Det er fortsatt bare 3 poeng opp til kvalik. Så det, de tror de må ha hjelp fra noen der oppe, fordi at nå har de fantastisk hjelp fra de lagene rundt seg. Og så er det noe som heter Deadland Day i morgen. Og den tror jeg blir ekstremt viktig for Brann. For hvis ikke de får inn noe, så ser det veldig stygt ut. Men Horneland sa i et intervju for et par dager siden at det der skjer det sannsynligvis ikke noe for vår del med å hente det vi skal. Ja, men når de ser at det enda er håp, så tror jeg at de åpner pengepungen og henter noen spillere. Det er noe annet vil overraske meg. Men her på Haugesund stadion, her kommer de ikke til å svire helikopter og greier på deadline day. Det er gjort det som skal gjøres, tror du? Nei, det er mye som skjer bak i kulissene, så det vil ikke overraske meg om det kommer noe inn her også. For jeg tror fortsatt at kanskje de trenger en back til, så det her er det muligheter enda. Du, vi må snakke med en ex-FKH-spiller her. I går så slo Sarpsborg Sandefjord 5-0. Og Kone, den tidligere FKH-spissen, skåret 4 mål, alle i første omgang. Hvorfor i all verden ser han plutselig ut som Lukaku? Ja, jeg tror ikke han plutselig ser ut. Han har alltid hatt den fysikken, og det hadde han jo når han var i FK Haugesund nå. Men det er jo en spiller som ikke er så veldig glad i å trene. Da er det vanskelig å holde på dem. Kanskje han har hatt godt av et skifte nå, og jeg håper FK Haugesund har videre salgprosenter på han. Ja. Nå sier de fra Sarpsborg Hold at de er redde for at han forsvinner nå, før omgangsvinduet i morgen. FK er vel ikke på banen der, tror jeg. Nei, da må det være til utlandet, og så håper vi at FK Haugesund har 10-15% i videre salgsklausul på han. Da er det på med munnbindet igjen. Det skal dreie seg om Avaldsnes. Vi har med oss kaptein Robin Dekker her. Dere spilte uavgjort 2-2 i en voldsomt viktig kamp borte mot Kolbotn i går. Og det 2-2-målet kom voldsomt sent. Jo, men den var ju ganska skön. Det var inte vår bästa match och det vet vi alla, men det är ändå väldigt viktigt att ta med oss en poäng. Så vi är väldigt glada för den. Kolbotn leder alltså 2-0, men dere klarte å spise dere inn igjen då. Och Gio, eller Giovanna Di Oliveira, så hette egentligen, skorade bägge målen, kom in efter pause. Vad som kjekt att se henne tillbaka i form. Jo, det är klart. Alltså, Gio har haft det väldigt tufft. Hon kom hit, hade inte spelat fotboll på 8 månader. Och såklart, hon var inte så supertränad, så hon slet med skador. Och så var hon en långtidsskada med knät. Och hon har bara försökt kämpa sig tillbaka så att hon kunde få 45 skadefria minuter och 2 mål. Det kan inte bli bättre för hennes del. Men hvordan är det med en spelare som Gio? Nu har hon ju ett sånt brasiliansk nätverk i Avaldsnes, sånt som det var för. Har gärna haft det tungt på grund av den här skaden nu fick med en gång hon kom tillbaka till Karmøy. Är de flinke då till att ta vare på spelare så lätt kan bli ensamma, visst inte? Jo, vi har varit bästa. Hon bor faktiskt med mig. Hon är rumskammare för mig och Vic, så vi försöker bjuda henne på om vi ska ha lagmiddagar och allt sånt. Och hon är med på det hon vill vara med på. Och så är hon en sån. Hon tycker om att vara ensam ganska mycket. Hon pratar mycket i telefon med de som är hemma. Så, ja. Men vi har varit bästa att se till att hon är inkluderad och mår bra. Hvis vi ser litt fremover nå, vi håper jo selvsagt at dere holder plassen, og alt tyder jo på at dere klarer det ganske greit også. Utsesongen her blir det Kolbjørn, Kolla, Fosen, så trener dere i og med at Thomas Dahles sykemelding er forlenget og så videre? Så mye som jeg vet, så er det så. Haugesunds Avis skrev før helga at det har vært misnøye i deler av spillerstallen opp mot Thomas Dahle sin måte å trene laget på. Er det noe du kan bekrefte? Eventuellt avkräfta? Det är ingenting jag kan kommentera på. Får ni fråga styret. Hvis vi ser på något helt annat. Arne Utvik har träckt sig från sina värv i Avaldsnes nå. Vad tror du det
betyr för satsningen deras vidare? Det är svårt att veta, för han har varit med så länge och han har bidragit så extremt mycket med både pengar och energi till klubben. Nu ska han fortsätta som sponsor och det är spännande att han vill fortfarande vara involverad. Men nu har vi ett nytt styre som blev vald i tisdags, tror jag. De har inte pratat med oss än, så vi vet egentligen inte så mycket om satsningen. Så det blir spännande att se vad de lägger fram som plan. Men det ser positivt i alla fall är att det såg våldsamt svart ut för dere i begynnelsen av säsongen. Dere gick från det ena tapet till det andra, men nu har dere stabiliserat dere på ett helt annat nivå, virker det som. Jo, men vi har fått tillbaka självförtroende och även om vi ligger under 2-0 igår så klarar vi oss att komma tillbaka. Och det är kanske någonting som vi inte hade gjort i maj och juni och de månaderna i början. Så vi har definitivt tagit steg och vi ska bara fortsätta och försöka göra det bättre och bättre. Tabellen är ju fullständigt delt i två. Är målet att bli det bästa av de dåligaste lagarna? Jo, det är klart. Femte plats är det vi har satsat på sen sommaren. Det är den som är mest nåbar, tror jag. Så ja, det är det vi går på. Ja, det bör väl vara en halvrealistisk målsättning för Avasens det att bli bäst av de dåligaste i toppserien. Ja, viktig poäng för Avasnes, men det så folk snackar om, det är ju egentligen den här tränarsituationen. Man har ju visst en månad med att, eller i alla fall hört ryktena om att det har varit missnöje i spelartroppen. Nu kom det ut via Haugesunds Avis i förrige uka. Robin Dekker vil ikke kommentere den situasjonen, men det er ikke noen kjekke situasjon å være i, hverken for spillerne eller for Avaldsnes som klubb, dette her. Nei, det er jo en skikkelig ubehagelig situasjon for alle parter, og så synes jeg det er kritikkverdig at det kommer ut sånn info i aviser, eller kritikkverdig til Haugesunds Avis og tar tak i det, og kanskje enda mer kritikkverdig av Avaldsnes som har gitt muligheter for oss å tolke det som at det er misnøye. Det synes jeg er dårlig personalpolitikk og ikke ok. Men har du noen følelse av hva som er realiteten her da? Er det misnøye som gjør det, eller er det helt andre ting? Det som du sier, det er vanskelig å spekulere i, men nå er liksom katten ut av sekken likevel. Nei, vi ønsker ikke å spekulere i det, for det er en personalsak, og den skal forbli personalsak. Det er en trener som er sykemeldt, og hvorfor han er sykemeldt, det har hverken Haugesunds Avis med eller noen andre med. Det skal er og forbli en personalsak. Hvis vi ser bort ifra akkurat den litt kinkige situasjonen der. Arne Utvik er ute av styre og stell nå. Voldsomt sånn usikkerhet rundt hvordan blir satsingen videre. Hva Avaldsnes lag er det vi ser neste år? Hvor mye skal det satses der, tror du, uten Arne Utvik i ryggen, selv om han sier han skal fortsette som sponsor? Nei, hvis han sier han skal fortsette som sponsor, så regner vi at de kommer til å kjøre det samme opplegget som vi har. Og jeg synes Avaldsnes ser ok ut nå. De har fått bra struktur på det. De har fått masse lokale spillere, blandet med litt krydder og utenfra. Så jeg synes sånn som de opptrener, synes jeg egentlig veldig bra. Ja, mens ferdig sier det, så har det kommet en mail her, som er meget interessant i forhold til kan vi snakke om. Avaldsnes har sendt ut pressemelding om at midtbanespilleren Olau Tveten, altså kanskje den beste spilleren deres, går til Vålerenga. Vi er stolte over at vi i Avaldsnes med god hjelp av Olaus moderklubb i Eltrott har utviklet en spiller til en klubb som deltar i Champions League. Og hun går da altså til Vålerenga med umiddelbar virkning. Ja, hva er din kommentar til det? Ja, det var jo overraskende. Det viser jo kanskje litt om det som vi snakket om nå, at Avaldsnes kanskje er litt på vei ned, og at de har ikke de ambisjonene som de en gang hadde. De hadde jo ambisjoner selv om å delta i Champions League, i form av den avtalen de hadde med et visst bettingselskap, så dette her er jo veldig overraskende. Likevel, når først det er så galt alltid på seg, Olau har etter mitt vet kontrakt ut neste sesong. Det er ikke så vanlig med store overgangssummer i damefotballen, men likevel, hun er landslagsspiller. Hva summer snakker vi om her, tror du? Ja, det er jo ikke bare landslagsspiller, men du er en profil i toppserien nå, så dette er jo en spiller som Avaldsnes har nok fått en ok sum for. Jeg kan tenke meg at de får mellom 250-400.000 for henne. Men altså det signalet at en spiller som henne forlater Avaldsnes, tolker du det negativt at nå legger en satsing opp et litt lavere nivå, men nå må vi spare penger her? Og ja, for det første så er hun jo en ekstrem profil. Altså hun er en av deres beste spillere. Så at de nå velger å selge henne halvannet år før kontrakten skal ut, det er jo et tydelig signal på at ok, hvor går veien videre for Avaldsnes damer nå?
Vi får håpe på at det kommer spillere andre veien også, for det å utvikle unge talenter, det har de vist at de kan de siste par sesongene. Vi må snakke om de andre lokale fotballagene her. Vard spilte ut på her i helga, møtte Shade, tapte 1-0. Jonny Budusson, ex-FKH, skåret målet på en heading tidlig i oppgjøret. Hva som sier om Vard, så har tatt lite poeng i det siste. 5 poeng ned til nedrykkstreken, 7 poeng opp til opprykkstreken, hva det på seg. Blir det en middelhavsfarer nå? Nei, det, jeg vil ikke avskrive det helt ennå, for Vard er et fryktelig godt lag. De har stor bredde, og i denne avdelingen der så slår alle alle. Så her er det fortsatt muligheter, men det begynner å bli langt opp. Så det skal bli tøft også, kjempe blant topp 3, men at de kommer til å være blant topp 5-6, det er jeg overbevist om. Men har vi kanskje undervurdert den der gode linken mellom Roy Miljeteig og Jesper Andreasson som forsvant før denne sesongen? Klausen Kyri sitt gode stopperspill i debutsesongen sin. Hvor viktig det var? Ja, nå klarte de seg veldig bra uten de konstellasjonene her i begynnelsen av sesongen, når de lå og kjempet i toppen. Så klart det er gode spillere du nevner her, men nå er jo Klaus tilbake snart. Han spiller kanskje mest sannsynlig allerede på onsdag, så da blir det bare Jesper, og det skal de klare, for de har fått såpass mange bra forsterkninger, så ikke like god kanskje, men rett unna han. Vi må til 3. divisjon O, dessverre ferdig. Ferdig sitt lag, Jerv 1919, leder 2-0 borte mot Vindbjart på lørdag, men det ble tap 3-2 til slutt. Innleder voldsomt bra. Sivert Helgesen skårer et fint mål etter 14 minutter. Sebastian Lee Haaland, sønnen til Ferdi, skårer etter 19 minutter. Men så skjer det altså ting mot slutten av kampene. Sånn som du gjorde mot Express borte. Sånn som du gjorde mot må du hjelpe meg her, Vidar i sluttminutterne. Er det det at dere har et ungt lag, det manglende rutine som gjør at dere slipper inn disse sene gollene som ødelegger for dere? Ja, det er nok en kombinasjon av flere ting. Så har vi vært veldig uheldige med marginer. Litt, jeg skal ikke bruke så mye tid på dommerne, men jeg har vært litt uheldig med noen dommeravgjørelser som har gått i vår fordel, og så har vi ikke vært kyniske nok i de avgjørende situasjonene. Så det er summen av flere ting, så det er noe vi må lære av, fordi at hvis ikke vi strammer opp det, så kommer vi få en tøff sesong. Dere står uansett med 4 poeng etter 4 kamper. Hvor mange poeng hadde dere fortjent å ha på dette tidspunktet? Nei, jeg tror nok hvis vi hadde hatt alle mann friske og kanskje hadde hatt en Maid Memic her, så tror jeg fort vi kunne stått med 12 poeng, for såpass god har vi vært. Vi har bare vært litt uheldige med utdelingen, men marginer, det er noe du gjør deg fortjent til, og det har vi ikke gjort akkurat nå. Jerv altså, 4 poeng etter 4 kamper. Åkra, de har 3 poeng etter 3 kamper. Nå i helga så var det Mandalskameratene som kom på besøk til Åkra. Mathias Dahl berget det ene poenget for Himmerlaget med sin scoring 1 minutt før slutt. Så hadde også Preben Fausganger en stor sjanse rett etterpå, men det ble altså 1-1. Åkra er liksom motsatt av dere da. Sene scoringer, så berger poengene for dem. Ja, jeg er meget imponert av Åkra og den jobben Geregel har gjort der. Vi hadde en treningskamp mot dem nå tidlig i sommer, og da synes jeg de så rufset ut, dårlig trent. Så har de gjort et meget godt stykke arbeid der ute, så jeg er veldig imponert over dem, og det er stamina, og de står på, og de får det til. Så jeg er veldig, veldig overrasket og imponert over det som Åkra har fått til. Da setter vi sluttstrekk for sporten i dag. Vi er tilbake mandag om en uke. Programmet presenteres av HTG.